Hei, og velkommen tilbake til YouTube-kanalen min. Og i denne videoen skal jeg snakke om kosttilskudd. Og skal vi se hvilke kosttilskudd jeg bruker. Og så skal jeg komme med en skikkelig god rabattkode som utgår veldig snart, så du må være rask. Så det som er viktig å få med seg her, er at du kan ikke leve på bare kosttilskudd. Det skal bare være med og på en måte fylle inn det du ikke klarer å spise deg inntil. Har du en veldig travel dag, har du bare spist en gang, har du bare spist veldig lite proteiner, og det har vært travelt, du har vært på jobb, du har vært på skolen, du har vært på med venner. Da får du for eksempel en proteinshake kommet til god nytte. Men det betyr ikke at du skal sippe på en proteinshake dagen lang og tro at du kommer til å få noen gode prestasjoner på gymmet. Det kommer ikke ut til å få. Hvilke skulle jeg ha brukt opp mot å gjøre meg klar for scenen er kreatin. Forresten, de kosttilskuddene jeg skal vise her, det er kosttilskudd som jeg har kjøpt fra proteinfabrikken og gymgrossisten. Og det er rett og slett fordi at det er de to jeg bruker aller mest. Og det finnes tonnevis av forhandlere der ute som selger protein eller kosttilskudd generelt. Vi har proteinfabrikken, gymnasisten, X-Life, Fitteliving, myprotein.no. Det er bare å google, så kommer det masse opp. Men uansett, dette er kreatin fra gymnasisten. Og kreatin er vel kanskje litt kosttilskuddet som har blitt forsket aller mest på. Så hva er det kreatin egentlig gjør? Først av alt så er det sånn at kroppen din produserer kreatin selv. Men med å supplementere så får du mer kreatin inn i kroppen. Dette kan da føre til et pittelite vektoppgang i og med at kreatin gjør at at cellemuskelen tar inn litt mer vann enn det vanlige. Og det du gjør da er at du tar en liten skje og så tar du bare 5 gram, eller en teskje. Jeg pleier ikke å veie det eller noe sånt. Jeg tar bare en teskje. Takker vann. Vann med vann. Og så en gang i løpet av dagen. Det spiller ingen rolle om du gjør det før trening, etter trening, under trening. Når du står opp og legger deg hva, du gjør det en gang i løpet av dagen. Så er du gutt. Og så er det sånn at det finnes flere forskjellige typer kreatin. Og mono, kreatin mono bidrar. Det er det som er det billigste, og det er jo det som egentlig anbefaler deg å kjøpe. Det er det jeg alltid har kjøpt, for det er jeg ser ingen grunn til å kjøpe dyrkreatin, for helt annet. Ok. Det neste kosttilskuddet, det er da protein. Dette er også proteinbruken, det viser dere her. 100% whey, protein. Ikke noe spesielt med det. Protein er protein. Kjøtt, fisk, biff, all type kjøtt, kylling. Det er bare greit. Jeg har jo noen lange skoledager innimellom, og da er det greit å ta med seg enten en, eller ta på kveld, eller stå opp, hvis du vet at du ikke skal spise på lang tid. Så er det greit å ha. Her har jeg proteinpannekaker. Det er også fra gymnasisten. Det er veldig lett. Du tar det samme blanding som protein her. Du tar bare litt melk eller vann. Mikser det, shaker det i 2-3 minutter. Nei, ikke 2-3 minutter. Et minutt. Steker det, spiser det. Det smaker jo ikke akkurat som skikkelig pannekaker, men det går ned. Det er ikke de beste pannekakene, men det går fort, og det er greit. Hva mer har vi? Vi har omega-3 kapsler. Alt er greit. Og forresten, kreatin, det kan du få i enten pulverform, eller i sånne kapsler. Og det velger du ikke vel. Som regel så er kapslen litt dyrere, men da slipper du å blande det med vann. Og de andre tingene her, det er Curse, og Neurocore Pre-Workout, og det er sånn som du tar vann med vann, og drikker det på tom mage, 3 kvarter, 1,5 timer. Det er for å skape trening. Det er for å gi deg en liten buff. Det er litt prestasjonsfremmende, men
Det er ikke noe sånn doping-relatert eller noe i den du. Og så det aller siste gangen som er her, proteinbar. Det er rett og slett bare en proteinbar. Det er ikke noe her mer, det er sjokolade med protein i. Enkelt og greit, det er også kjøpt fra et nytt bruk. Alt dette er kjøpt på salg, og dette kjøpte jeg når det var Black Friday for... Hva? Det var vel i november en gang, så det er 4 måneder siden. Altså, det er alltid tilbud på kosttilskudd. Du bør aldri, aldri, aldri betale full pris for kosttilskudd. Som jeg sa tidligere, det er så mange forhandlere der som selger kosttilskudd, og det er tilbud hele tiden. Og akkurat nå, litt av grunnen for at jeg har laget denne videoen her, det var at jeg hadde lyst til å lage en video om kosttilskudd og vise hvilken kosttilskudd jeg bruker. Og så fikk jeg en melding fra gymgrossisten på mobilen, for jeg har sånn nyhetsbrev. Den fikk jeg for 1 time og 20 minutter siden. Og... der har jeg en kode som gjør at du kjøper over 800 kroner, så får du 200 kroner avslag. Det vil si at det er 25% avslag. Og du kjøper over 1200 kroner, så får du 300 kroner i avslag. Som også er 25% avslag, så den er jeg ikke helt med på. Men uansett, du kan bruke kode GR1, så kjøper du for 800, men mindre enn 1200. Og du kan bruke kode GR2 for å få 25%. Det er 25% avslag, men at du får 300 kroner avslag hvis du bestiller over 1300 kroner. Og den gjelder til og med 31.3.2019. Tror vi klarer en kode. Og jeg var nettopp inne på Gymbusinessens side, og der har vi også masse forskjellige tilbud på proteinpulver og diverse andre kosttilskudd. Kosttilskudd i seg selv er veldig like. Om du kjøper kreatin fra en kreatinmonohydrat fra gymgrossisten, om du kjøper det fra proteinfabrikken, så har det ikke det noe å si. Det går egentlig mest ut på smaken og prisen. Så vil jeg bare avslutte kjapt med å stille deg et spørsmål, og det er hvilken forhandler pleier du å kjøpe dine kosttilskudd fra, og hvilken kosttilskudd bruker du aller mest? Kommenter i kommentarfeltet. Lik denne videoen hvis du likte den. Følg meg på Instagram og subscribe eller abonner for å få med deg neste video.